nei, ikke det. I dag så låses Olsenmannen junior inne på biblioteket, og Kåre vet ikke helt hvordan man skal bli kjærester. Mange kanskje ikke ferdig med julegaver enda, og juletentamen og slikt vel snart i 2. mars, redd jeg med. Uansett, så slapp av. Det 14. desember, og det her har jeg skrevet 2 dager igjen til jul, men det stemmer jo ikke. Her det et eller annet, ja. Vet jeg faen hvor mange dager igjen til jul? 10 dager, ja. Her sånn. Matematikk. Det var en jævlig dårlig start på. Eller, ja. Ja, jeg husker ikke helt 100 det gjelder. 2 ble til 10. Nei, 10 ble til 2, mener jeg. Ja, det 10 dager igjen til jul. Yes, uansett om det 10 eller 2 eller 15 eller 19, så det uansett 14. desember, og Svein forteller til oss at Håkan har løpt mye rundt i gangen i natt. Men at han fikk til slutt snakket til han, og at han fikk lagt seg ned. Og nå har jo Håkan sovet litt lenge, så når Svein går for å vekke han, så ligger han ikke i sengen sin. Han har bare tatt en nisselue rundt puten. Mm. Da har vel Svein vært over han som den hauken. Ja, hele denne tiden. De får en fin frokost med å bli bedre kjent, diverse pålegg, knekkebrød og alt sånt mulig annet godt. Og deltakerne Ole Petter og Benedikte er kjærester, men de vil ikke fortelle det til noen av deltakerne. Dette er for å doble sjansene til å vinne. Og Tom og Timothy har snakket sammen i natt, for det er de to som har delt rom. Og de vil danne en allianse med de gode, gamle deltakerne og stemme ut de nye. Ok, jeg bare digget den ideen når jeg ser denne episoden første gang. Bare, ja, nå skal bli kvitt de her nye. Fuck dem! De er bare ville at de skulle ut. Ja, ja, ja. Asbjørn misforstår når Synne spør om de skal slå seg sammen. Han tror at det mener at de skal bli et par, altså kjærester. Deltakerne legger ut på en av de lengste etappene de har vært på i denne desembermåneden. Og Tom forteller Timothy at han slo ned typen til ekskona og fikk 3 måneder i spjellet. Og at det er derfor han har kuttet ut på sukker og karbohydrater. Fordi Tom spiser jo bare nøtter. Han spiser jo ikke noe grøt eller noe sånt. På grunn av sukkeret. Og de skal få stille hemmelige spørsmål til hverandre. Sånn der Pandoras eske type ting. Der Ola spør om det har blitt dannet en loven allianse, noe som Timothy bekrefter. Og jeg elsker sånn Pandoras eske greier. Ja. Det er så interessant, men det er liksom, det er for få spørsmål. Det er liksom det. Ja, jo. Men Timothy har bekreftet jo da at det er en loven allianse. Og Håkan får spørsmål om hvem han sist lå med. Og Benedikte sier jo at det trenger man jo ikke svare på, det er jo hemmelig og det, men han svarer, og han sier at han lå med Benedikte i natt. Noe som gjør Ole Petter både sint, leise og rasende. Og det er utstillingstid, og det, i kveld er det Benedikte som ryker, og Ole Petter har da ikke skrevet Benedikte på et hjerte, han har skrevet det på et rævhål. Det er ikke hjertet, det er et rasshøl. Ja. Så det var dagens gjennomgang. Det er liksom samme person som folk vet at de er sammen, så bare sånn, åja. Hun er det, utro. Det var alt for røsje. Ja. Det er liksom, det kunne de gjort mer av. De kunne hatt en introduksjon mye tidligere, og bare hatt noen små, små stikk. Ja, men nå er det jo første gang vi ser de skikkelig da. Men så vi, det ble filler-karakterer som var for lenge her. Ja, det var det. Men vi kan jo gå til pepperkake. Da vil jeg gjerne vite hvem du har som pepperkake i dag. Min pepperkake på Ibolort er Asbjørn. Oi, hvorfor det? Det er så herlig med liksom at noen tror at han skal bli sammen med Synne. Ja, liksom. Ja. Stakkars Asbjørn. Nei, jeg har Tom på min liste. Det første du gir til Tom denne sangen. Er det første? Oi! Ja! Ja,
Nei, Tom er en herlig liten gutt. Jeg synes litt synd på Tom. Du har et lite man-crush på Eivind Sander. Jeg har det. Jeg vil gjerne møte Eivind Sander. Og så blir det hiss. Ja, ja, så grisebanker han meg. Ja. Men vet du hva? Da skal jeg ikke anmelde han, for da kan jeg si at jeg har blitt grisebanket av Eivind Sander. Ja, men det er liksom sånn. Tror han har litt temperament i virkeligheten nå? Han er jo jævlig sint i neste sommer også. Ja. Men han var ikke så sint i hodejegerne. Så ja. Jeg tror nok bare han er som Nils Vogt. Han er veldig god på å spille sint mann. Ja. Sint mann? Skal jeg spille sint mann på TV? Ja. Mm. Ah, det er så utrolig bra. To er vel så hissige, liksom. Ja. Live er de to. Tenkte de to i samme rom da. Ah. Da er taket sprengt. Det er det. Men ja, jeg ga til Asbjørn, du ga til Tom. Ja. Og da kan vi jo rett og slett gå videre til denne lille anbefalingen. Og i dag så skal jeg anbefale en julesang. Ok. Og den er fra en film som forhåpentligvis du skal få sett fort. Ja. Jeg har anbefalt filmen, og nå skal jeg anbefale en sang ifra. Fra filmen Christmas Chronicles 2, så er det en sang, The Spirit of Christmas. Veldig catchy og flott. Så. Ja. Så en god julesang å ha på julelist å si. Ok, ok, jeg skal sjekke den ut. Mm. Og da er det jo, dette her, det er 14. desember, og 10 dager igjen til jul.